Gode president. Representanter fra regjeringen har signalisert at regioner som har mistet fordelen ved redusert arbeidsgiveravgift, vil kunne kompenseres i form av infrastrukturtiltak for perioden 2016-2017. Blant annet ble transportnæringen i Valdres i fjor høst oppfordret til å spille inn forslag til utbedring av flaskehelse på riks- og fylkesveier som kunne være aktuelle for slike kompensasjonsmidler. I forslaget til statsbudsjett for 2016 er imidlertid ikke slike midler nevnt. Går regjeringen nå bort fra sine lovnader? President, regjeringen foreslo i proposisjon 118 S 2013-2014 at kompensasjonsordningen til infrastrukturtiltak skal rettes mot Nord-Norge. Dette har også Stortinget sluttet seg til. Regjeringen har videre lagt til grunn at omfanget av de kompenserende tiltakene om lag skal tilsvare den avgiftsøkningen som de aktuelle sektorene har. Vi snakker da om samlet omfang på makronivå, men ikke nødvendigvis på bedriftssektor eller kommunenivå. Regjeringen har lagt til grunn en samlet ramme for perioden 2014-2018 på til sammen 1,6 milliarder kroner til infrastrukturtiltak i de tre nordligste fylkene og til statlige kjøp av transporttjenester. Regjeringen har iverksatt flere kompenserende tiltak, blant annet for de berørte bedriftene bagatellmessig støtte. De berørte bedriftene i Valdres nyter godt av denne ordningen. Videre får fylkeskommunene kompensert for de økte kostnadene de har fått til kjøp av transporttjenester. Det er riktig at vi har fått innspill fra både transportnæringen og Oppland fylkeskommune om tiltak på flaskehalser som foreslås finansiert med disse kompensasjonsmidlene. Nord-Norge har imidlertid blitt prioritert, hovedsakelig fordi det er i denne landsdelen transportnæringen blir mest berørt av omleggingen av arbeidsgiveravgiften. Representant Odnes til tilleggsspørsmål. Takk, president. Dette er jo helt andre signaler statssekretær Jardar Jensen ga næringen i Valdres i november i fjor. Etter de signalene ble det jo oppfordringen gitt til å komme med innspill her. For næringslivet i Oppland så utgjør disse her endringene ved redusert arbeidsgiveravgifts bortfall 24 millioner kroner. Dette her er krevjande å ta inn, og de tingene som da oss har spilt inn er jo nettopp for å så sikre bedre framkomst for alle i regionen. Og da lurer jeg på hva slags tanke ministeren har for oss å sikre andre tilskottsordninger eller kompensasjonsordninger for regioner. Og som jeg sa i innledningsspørsmålet, her går regjeringen attende på de lovnene som har vært gitt av sine representanter i regioner. Statsråd Sanner. President, vi forholder oss til hva regjeringen har signalisert overfor Stortinget, og det Stortinget har sluttet seg til. Og Stortinget har sluttet seg til de kompenserende tiltak som jeg refererte til i mitt svar. Så er det jo også slik at regjeringen har jo en storstilt satsing på infrastruktur, også i Valdres-regionen og i Nord-Gudbrandsdalen. For eksempel E16 Valdres, hvor man nå foretar stor opprustning. Statens vegvesen opplyser at Bang-Bjørgo kan starte opp i 2016. I Nord-Gudbrandsdalen, hvor man satser på E6 fra Ringebu til Otta. Man har økt bevilgningene til fylkesveier med 1,2 milliarder etter regjeringsskiftet i 2013. I tillegg så er det også en stor satsing på jernbane og økte bevilgninger til drift og vedlikehold. Slik at, president, det er store bevilgninger til infrastruktur, og det kommer Valdres-regionen og Oppland fylke til gode, de storstilte satsingene regjeringen har. Representant Odnes til tilleggsspørsmål. Takk, president. Jeg er glad for at ministeren dreier inn de flotte infrastrukturtiltakene som kommer og skal komme til åpning i løpet av neste år, mange av dem. Men det er jo samtidig også er det lagt inn en stor brukerfinansiering til det, som er jo dramatisk for næringer. For Gøsdal Bruvoll BA, som er sagbruk i Gudbrandsdalen, så utgjør de ekstra bompengekostnader nå 2 millioner i året. Dette her er en formidabel vekst på utgiftssida for næringslivet i disse områder, som lurer på hva slags tanke ministeren har i
kanskje sammen med regjeringspartnerne sine se på andre tiltak som da også møter dette her? For i sum så blir dette enda mer dramatisk. Statsråd Sanner? President, jeg er glad for spørsmålet, fordi at dette er forhold som regjeringen også er veldig opptatt av, at vi skal legge til rette for næringslivet i innlandet. Sørge for at innlandets gull, skogen, kan komme raskere ut på markedet. Det er jo en viktig grunn til at det er en stor satsing på infrastruktur, noe jeg opplever at det også er tverrpolitisk enighet om. Men nettopp det at man utbedrer E16, som er spesielt viktig for Valdres-regionen, at vi sørger for å kunne ta igjen en del av etterslepet på vedlikehold, slik at man kan komme raskere ut på markedet. Og så er vi også i den gledelige situasjonen, tross alt, at kronekursen er svak, og det kommer jo da eksportnæringene i fylket til gode. Slik at hvis vi ser på innlandet nå, så er jo faktisk innlandet har en positiv utvikling, og vi ønsker å legge enda bedre til rette for næringslivet i tiden som kommer, og da er infrastruktur et svært viktig tiltak.